I Bjørvika så tenkte vi organisasjon først, og så sa vi ok, fint, nå har vi organisasjonen, hvordan skal dette rukkelet se ut? Og hvis du ikke har organisasjon, så får du ikke gjennomført det. Lag så mye fine tegninger du vil, men du får ikke gjennomført det. Og infrastruktur kan i og for seg, dette ikke så veldig krevende, men det kan bli utfordrende her også, både kostnadsmessig og gjennomføringsmessig. Så jeg tror det viktig det samme her. Hvem jeg hva? Hvem aktørene? Hvordan organiserer vi aktørene? Så vi får en kraftfull organisasjon som kan gjennomføre også dette prosjektet. Sørenga, ta et sånt før-bilde. Det Sørenga før vi begynte å tenke. Da var det containerdepot stort sett. Og dette sånn som det kommer til å bli. Det under bygging nå. Det går veldig bra. Alle trodde at det ikke skulle gå. Vi trodde på det. De boligene går unna som hakkamøkk, og det bygges fort enn noen trodde at det kunne bli bygget. I den kontrakten så ble alle disse, for det første havnepromenaden, da bygget av en del av det som salgsavtalen. Badelandene, de offentlige byggene og sånt nå, en del av salgsavtalen. Det må utbygger eller kjøper gjennomføre som en del av det prosjektet han skal realisere. Ops, da kom det en fotballstadion midt i prosessen. Det ikke slik at selv om man da har kraftfulle prosjekter og kraftfull gjennomføring, at ingen andre på en måte kan tenke seg å komme med forslag. Så Vålerenga fotballklubb kom plutselig midt i prosessen og ville legge en fotballstadion på samme Sørenga sikkert. Og det har vel ikke det med fotballlag som ligger så langt opp i divisjonene, men i Oslo så har vi det. Og når Vålerenga fotball foreslår noe i Oslo, så er det mange stemmer som er sikret før du behøver å forklare hva du egentlig har tenkt å foreslå. Så da måtte vi jobbe litt for å få den flyttet igjen. Så ble Sørenga stikkeren, eller solgt til Sørenga Utvikling AS, og dette kunne vært egentlig et bilde fra sånn som det ser ut. Det en illustrasjonstegning fra sånn som de forpliktet seg til å bygge det. Og hvis du går på Sørenga stikkeren, så ser det omtrent helt likt ut. Fasadestenen blitt litt annerledes, men ellers det veldig, veldig likt. Den ble solgt. Men det ble solgt med en ganske tynn kontrakt. Og det nok en diskusjon som dere må ta her. Dette kontra selge, kontra leie, som det står her. Jeg vil si at du må være veldig sikker på hvis du selger noe ut av det du har kontroll med. Jeg mener at Oslo kommune har kontroll med Oslo Havn. Selv om det at vi har det er fremdeles ganske trygt. Men hvis du selger det ut av kommunen, så må du være ganske sikker på at det du selger blir gjennomført, eller det du leier ut blir gjennomført. Jeg er ikke spesielt imponert over den leieavtalen som på Torskolven, som på 40 år. De som var med på det kan dekke på den. Men jeg kan ikke se at det har skjedd så veldig mye. Ja. Og du må huske på at utbyggere i sin grunntanke profittorientert. De ikke egentlig interessert i å legge inn store bykvaliteter. Det må vi, så du må ha kontroll på det. Her mener vi at vi hadde kontroll på det på Sørenga, så vi har på en måte laget en avtale som vi tror kommer til å bli gjennomført. Om ikke annet så har vi noen sånne tilbakefallsmekanismer. Men jeg tror dere vil komme opp i det samme her også. I det du selger, eller i det du inngår en langsiktig leieavtale, så skal du være sannelig helt sikker på at ting blir gjennomført. Det var en av problemene i Oslo før vi begynte med Fjordbyen. Det var at vi hadde mange områder som var solgt, og som var på en måte tilrettelagt og så videre, hvor det ikke skjedde noe. Fordi, som jeg har skrevet i en parentes, opsjonsverdien ved å eie er betydelig. Hvis du kjøper hele dette området nå, jeg kunne godt tenke meg å kjøpe dette området for 100 millioner i morgen. Det koster meg altså bare mellom 3 og 2,5 millioner per år etter skatt å sitte på den opsjonen og ikke gjøre noe her. For det lånekostnaden min etter skatt. Opsjonsverdien nesten gratis i dagens marked, men har en stor verdi for meg som da sitter og kontrollerer dette, og bare venter på at byen egentlig skal blomstre enda mer, så den verdien jeg sitter på stiger. Det utrolig farlig. Utrolig farlig med å være ekstremt oppmerksom på hva man gjør, og kan ikke gjøre sånne langsiktige utleietabber eller salgstabber uten å være sikker på at du får det du på en måte har fått betalt for. Pengene ikke det viktigste, det de kvaliteten og fremdriften som det viktige, særlig fremdrift. På 20-ålmen har vi det faktisk slik at hvis ikke Asplin Ram og Selvåg blir ferdig med hele utviklingen av det området, som altså 130 000 kvadratmeter, hvis det ikke blir ferdig innen tidsfrist, så faller tomta vederlagsfritt tilbake til oss.
Det er altså et ris bak speilet som er helt usannsynlig. Og det er rett og slett for å sørge for at tomteeiere ikke begynner å spekulere i at dette har en opsjonsverdi og det kan utsette oss videre og så videre. Litt mer. Dette er Riksveien utenfor operan. Før vi begynner å tenke. Og dette er sånn som skal bli noe ferdig når biblioteket er kommet på plass. Biblioteket ligger da til venstre, operan ligger til høyre. Og dette er et vinnerprosjekt fra en arkitektkonkurranse. Det vinnerprosjektet har på en måte særpreg. Det er utrolig interessant når du ser hvordan lyset går igjennom bygget og alt mulig sånt, og fasader og alt mulig. Det blir supert. Supert. Det blir en ny Deichmanske bibliotek. Det har særpreg. Det er vant. Flott. Så er dette Paulsenkaia. Det er på den andre siden. Jeg ser operan til venstre her sånn. Det er på den andre siden. Det er førbildet. Og så er spørsmålet, er dette etterbildet? Og der er det en erfaring til som er viktig, både gjennomføringsmessig, men også politisk. Hvis det forslaget dere velger å gå for, enten det gjelder Torskollen eller her, eller hva det skal være for noe, hvis det ikke skaper begeistring, så har du på en måte lagd mye sand i maskineriet som kan på et eller annet tidspunkt knote til prosessen. Min personlige mening, som aldri har vært begeistret for bygget, men aldri blitt spurt, det er at fordi folk ikke ble begeistret for bygget, så var det legitimt å sabotere prosessen og gjennomføre det. Hvis dere gjør noe, så må dere skape oppslutning og begeistring. Og det holder ikke med liksom at, det var vel ikke så verst. Ja. Må skape begeistring, sånn vil vi ha det. Og hvis du ikke greier å skape noe som sier at liksom mange sier at sånn vil vi ha det, kjempegøy, dette gleder vi oss til, så bør du ikke gjennomføre det. Fordi da stopper opp før eller senere. Og så er det spørsmål. Når jeg ser på de kastene der, så er det spørsmål hvor begeistringen er. Hvor er begeistringen? Det kan godt være at den er der. Det vet jeg ikke. Når jeg stiller spørsmålet. Hvis jeg går enda litt nærmere inn på dette, og ser på de der arkitekttegningene, så er spørsmålet hvor er særpreget? Alle ser jo med en gang at dette er Grimstad. Ja. Det er ikke sjans i havet, det kunne vært hvor som helst i verden. Det er noen kasser som er slengt opp. Spørsmålet er om det skaper noe begeistring. Jeg sier ikke at romprogrammet er feil. Jeg sier ikke at etasjehøyden er feil, men jeg sier at dette, hvis du realiserer dette, så har du laget noe som du kan copy-paste hvor som helst i verden. Det er helt uinteressant å ha dette i Grimstad. Så i den grad du skal nå gå direkte på disse områdene her, så er jeg borte fra Torskoven, du skal gå direkte på arkitektkonkurranse der sånn, så må du sannelig gi dem frihet til å tenke i andre baner. Først og fremst må du gi dem frihet til å tenke helt ut til vannet, som dere ikke har gjort i den planen som er nå, så må dere gi dem enda større frihet enn det som ligger i de planene som er vedtatt. Og da kommer vi til et av problemene ved å følge læreboka, plan- og bygningsloven, ved å begynne med områdeplan, som dere har gjort. Det er å følge læreboka, det er helt korrekt. Det er helt korrekt. Spørsmålet er om, når dere da har hatt denne politiske prosessen, og alle politikerne har fått den der kiosken sin der oppe, og noen har sikkert fått noen utsikter fra naboen og terrassen, og ikke vet jeg hva. Men når dere har fått det, om det er igjen nok rom til å skape noe som er kreativt, og noe som kan skape begeistring, eller om det bare er plass til å lage noen firkantet kasse, for det er det som passer mellom alle siktlinjer og kiosker og så videre og så videre. Jeg er fryktelig redd for det siste, og når jeg da ser på vedtakspunktet, dette er vedtak da, utrolig også ligger ute på internett, det er andredagsbehandling, og alle avstemningene, og Skretting sine forslag som stort sett ble nedstemt. Har man bundet seg opp så mye nå, liksom prestisjemessig, at man faktisk ikke kan gjøre noe annet enn bare rulle disse kassene videre utover og plassere dem omtrent der de er ment å være plassert? Det må man passe seg for. Dette er gjennomføring etter læreboka, men jeg tror at det man skal si etter læreboka, det er ja, vi fikk aksept for en stor havneplan som skal transformere hele havneområdet, som skal lage noe helt nytt. Og dette er omtrent noen rammer, men det er noen ytre rammer som noenlunde. Ok, vi skal ikke sprenge den steinen bak der, men fra mitt første forslag når jeg så på området rundt. Men
Men ok, vi har noen rammer, men innenfor de rammene så må vi sannelig få utfordret kreativiteten i kanskje mye større utstrekning enn det man har gjort til nå. Og når jeg hører da at denne områdeplanen er lagt av Asplan Viak, så sier jeg at ja, det kjenner jeg igjen, for det er akkurat det samme kassen jeg har sett på andre tegninger tidligere. Så dere må tillate, dere har på en måte en fantastisk visjon. Dere har en fantastisk visjon. Jeg er helt enig i visjonen. Og dere har på en måte et fantastisk område. Og da vil det være tragedie om det ikke ble et fantastisk resultat. Det holder ikke med på et måte midt på tre resultat, eller et resultat som kunne vært hvor som helst ellers. Det er utfordringen. Fint. Og hvor er liksom kreativiteten? Det ligner egentlig litt på den plansjen som du lagde. Jeg mener at kreativiteten er knyttet til fem områder. Det er en bukt, to bukt, ett sted, to sted, tre sted. Der trengs det kreativitet utover det som ligger i den vedtatte områdereguleringsplanen. At noen setter seg ned som kommer utenifra, som er noe av det beste vi har, eller det beste dere kan få tak i, som synes dette kunne vært interessant, og så utfordrer dere på kreative løsninger. Ok, vi har en områdereguleringsplan, så hvis dette blir for ille, så kan vi rygge bak og beskytte oss bak den. Men hvis det blir noe fint og artig, så la oss liksom ta på det. La oss se om vi kan få det til. Og dere har fem sånne stjerneområder som det er mulig å gjøre noe med, og jeg mener at det kreative potensialet i dette området ikke er utløst. Og så, når du begynner med det, bare for advarsel, når du begynner med det, hva skjer da når du åpner for kreativitet? Tidligvis mye støy. Politikerne har skapt et monster, det har vi da. Frykt og kaos. Begynn på nytt. Tar ikke omkamp. Bygge by, ikke landsby. Ikke la handelmestens begjær for å styre byutviklingen. Men det finnes, det blir mye støy, vi må være forberedt på støy, støy er en del av dette, men det finnes mye kreative arkitekter, det finnes mange som er villige til å legge ned, som kan mye, GLA 1, og når vi så på de forslagene vi fikk inn på biblioteket, hvor diagonale til Lund Hagem arkitekter ble valgt, så fikk vi en masse forslag på det. Jeg tror faktisk at dette området er så interessant, selv om det er lite, at det er mulig å få på en måte kremfolk til å engasjere seg for det, som en liten diamant som de kan ha i CV-en sin. Det er viktig å få frem det diamantelementet som de kan ha i CV-en, og igjen så er jeg nesten 100% sikker på at det er på Torskavlen man burde begynne. Sommerkvaliteten er her, vinterkvaliteten må skapes. Det er fryktelig utfordrende, og jeg tror det er vanskelig å skape vinterkvaliteten kvaliteter uten å ta en, som du også, som andre har sagt her også, bolig og næringsliv. Jeg tror at noen av disse områdene er så attraktive at du kan få absolutt topp næringsliv til å interessere seg for det. Jeg tror E18 vil ta handelen i tradisjonell bilbasert handel som Sørlandsparken nå sto av. Jeg tror at den handelen som skal skapes her, som må også være her, må være annerledes. Det må være annerledes. Det må være noe mer enn copy-paste når jeg går inn i det kjøpesenteret bak her. Jeg synes jeg har vært der før, aldri vært der før, men så ingenting jeg ikke hadde sett før. Det må være noe du ikke har sett før, som er grunnen til at du drar hit, hvis man skal utvikle det videre.